Hei alle grøtebarn. Jeg grøtemor, klar til tjeneste. Fulla som faen. Skal jeg si dere en hemmelighet? Samme det. Hør her. Grøt, grøt i fitta. Du lurer kanskje på hva faen jeg snakker om for faen. Når bakteriefloraen litt ute av kurs, så kommer det en hvit masse som inneholder små klumper. Slapp av, klumpene myke og gode, så ikke vonde å grøte ut. Ja, ja, nok om det der jævlig. Jeg fikk min første grøtutløsning for 14 dager siden. Det var dritt.